Hva det med turorientering som appellerer til deg, da? Ja, bortsett fra at jeg har funnet på det selv. Jeg heter Jan Martin, og jeg heier på friluftslivet. Da narrer du jo folk til å gå på andre steder enn der de ellers ville gått, kanskje. Jeg har jo laget turkart, blant annet, som prøver å vise fram mulighetene. Jeg synes vi har lykkes med å spre trafikken. Ja, få folk til å utnytte alle de mulighetene vi har. Vi skulle ikke, med Stine der. Ja, nå gikk vi for langt. Hvem er det som er turleder her? Vi er opptatt med kart, vi vet du. Jan Martin er en ildsjel i Asker kommune som har gjennom et helt liv, over 50 år, bidratt raust med sin tid for fellesskapet. Han er drivkraften i turlaget vårt. Han er mannen bak det flotte samarbeidet vi har fått til med DNT, og som er, han er herr frivillighet, vil jeg si, i Asker kommune. Synes det har vært så givende å oppleve friluftsliv selv, at jeg tenkte at kanskje noen trenger litt hjelp for å oppleve det samme. Jeg heier på Jan Martin.